I dag det de to siste timene for lesingstimene I det faget her, så vi begynner å nærme oss finalen. Det vi skal gjøre I dag å fullføre kapittel 6 om finansmatematikk. Der vi nesten ferdig. Deretter skal vi gå gjennom litt I neste time, kapittel 8. Helt elementært. De første kapitlene bare skal være en del av pensum, men bare de aller første. Så skal vi ha helt til slutt en kort orientering om Lagrange-multiplikatorer. Og I den sammenheng så har vi laget et ekstra firesiders skriv som vi skal dele ut til dere I pausa etterpå. Så det får dere, der har jeg en liten bunke her som vi deler ut. Så det får dere, og det skal vi gå gjennom som en orientering. Og jeg tror nok at det her absolutt ingenting å frykte. Jeg tror nok at vi skal snu på det og si at dersom og hvis dere får noe av det her den 18. desember, så tror jeg alle kommer til å bli glad. Fordi at det eventuelt da kan spørre om, det nesten spørsmål av typen om du har hørt om Lagrange-multiplikatorer. Så det kommer til å ha så enkle spørsmål at, hva skal jeg si, nesten så å si at det ganske overkommelig. Slik at det avslutningen på kurset. Så før vi kommer så langt, la oss da slå på side 282 I kompendiet og gjør siste rest kontinuerlig rente på kompendiet side 282. Da skal vi se på kontinuerlig rente KT. Sånn. Og la oss for eksempel se, jeg vil tegne en tidslinje, og det står faktisk ikke i kompendiet, så det har jeg lyst til å starte med, og det den tidslinjen her, kan dere skrive 7, og så her år, for eksempel, eller termina for den saks skyld, og 0 der. Så den der tidslinjen her, tidslinje, Den står ikke øverst på 282, så den kan dere gjerne skrive av og skrive rett inn, for det visualiserer hva det dreier seg om. Tidslinje. Og la oss si da at vi ved tidspunktet her setter inn kapitalen K0. Dere ikke enige at dette her en god notasjon? K0 liksom det ved år 0, det der vi starter. I dag. Om du vil. Nåverdi I dag setter vi inn kapitalen K0. Og da skal vi finne ut da hva kapitalen for eksempel om den har stått inne I 7 år. Og da får vi jo rente for hvert år. Det jo mest vanlig, ikke det? At vi får utbetalt renta vår hvert år. 1. januar. Så da husker vi kanskje renteformelen. Hva blir, la oss si at du har renta R da, her over hele linja, så har vi Renta det bare å si det sånn, det betyr at vi har renta konstant. Så over det intervallet vi ser på, så renta konstant. Og hva sier renteformel da? At etter 7 år, hvor mye kapital har vi totalt da etter 7 år når renta Det der. Etter 7 år, hvis vi kaller den en sånn da. Så dette etter 7 år, renteformel. Om dere ikke har den I hodet, så står den I formelsamlingen, men det her en formel som kan være greit å ha I hodet, men dere må det ikke. Men la oss si nå at en bank kan tilby et alternativ måte å gjøre dette her på. La oss si det. At dere I stedet for å få en årlig kapital, sånn som det her, at du får, så kan hende at en alternativ måte å gjøre dette her på, å si det at, og så det betyr at du på hvert år da, sånn som det her, kanskje nå ble ikke jeg rett da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, år. Så det betyr at du får en kapitalisering av renta hvert år her nå.
Men la oss si at alternativet da, det at du får en kapitalisering hvert halvår, slik at der tar vi et oppgjør 1. juni, og så får du utbetalt renta da så langt. Slik at du får det dobbelt så raskt. Og så får du det der, og der, og der, og der, og der, og der, sånn som dette. Slik at du får det hvert halvår. Det en alternativ. Du må ikke få utbetalt renta 1. januar. Bankene har som regel valgt det sånn. Men du kan få renta utbetalt til sommerferien, 1.6, slik at du får det dobbelt så ofte. Men prisen du betaler da, da at da har du, hvis renta da, årlig, så liksom R halve her, og R halve her. Slik at prisen du betaler på en måte, da at du får halve renta i første halvåret, og halvparten av renta, og så får du utbetalt renta, og så får du halve renta det neste halvåret. Slik at hvis du får det hvert halvår, så hvis vi gjør det sånn da, så kaller vi K7, og så skriver vi for eksempel en halv. Det betyr da at du har fortsatt, og så gjør vi sånn da, så ser vi første halvparten der. Du har da K0, og der er renta R halve, en gang. Slik at da har du K0, K0 ganger 1 pluss R halve, da har vi kommet dit. Da har vi tatt første halvår. Og etter første halvår, da har du kapitalen K0 ganger R halve. Så får du utbetalt den renta, og så får du renta av det igjen det neste halvåret med samme rente R halve. Så da skal denne renta her ganges med 1 pluss R halve en gang til. Og det her gjentar du for alle 7 årene. Slik at det her kan vi skrive på en litt mer kompakt form, kan vi ikke det? Det er K0. Ja, skal vi se nå. Nå gjorde vi en liten feil her. Den parentesen der, den skal her. K0, og det, den gangen den blir jo den tingen der i andre. Så det blir 1 pluss R halve i andre. Oppøyd i 7. Og det blir det samme som den tingen der oppøyd i 2 ganger 7. Slik at vi har liksom den der 2 ganger inni der, da blir det i andre. Og når det skal opphøys i 7, så er det samme som 2 ganger 7. Der toeren kommer fra det faktum at vi har 2 sånne inni her. Fordi at for hvert år så har vi 1-2 renteutbetalinger. Så det her, det blir 2 ganger 7. Ok, men en tredje bank, han har bestemt seg for det å ta det hvert kvartal i stedet for. Altså, du får en renteutbetaling der, og en renteutbetaling der. Så du har liksom 1, 2, 3 sånne renteutbetalinger hvert år. Med det alternativet så tilbyr de også da at det blir rente her en tredjedel, R tredjedel og R tredjedel. Slik at da splitter de opp året i 3
små intervall. Slik at da får du utbetalt renta der, og da får du en tredjedel. Altså renta i den perioden der er en tredjedel av det den er for hele året. For det hele året her kan du si at renta er R, da var der vi startet. Så alternativet er, hvis du skal få utbetalt 3 ganger i året, så er på en måte prisen du betaler, ok, da får du en tredjedels rente i det lille intervallet ditt der. Så da blir det K7, la oss kalle det K3 da, slik at da har du 3, da har du K0, så tar vi det første. I dette første intervallet så er det vanlig renteformel som gjelder. K0 ganger 1 pluss R i tredje oppe i det første. Vanlig renteformel en gang. Så det er vanlig renteformel. Og så hvis de bare gjør sånn som det her, og sier at kaller det her for 1, da har vi kommet hit. Greit. Så i det på det tidspunktet her så har vi K0 ganger R1 pluss R halve, R tredje. Så ser vi på dette tidspunktet. Ok, da må vi bruke renteformelen derifra til dit. Så i dette intervallet må vi bruke renteformelen en gang til. Ja, og da sier renteformelen at da skal vi gange med 1 pluss R i tredje. For dette her er kapitalen vi har ved dette tidspunktet. Altså her har vi K0, 1 pluss R i tredje. Det der har vi på det tidspunktet. Og da skal vi få rente av hele dette beløpet. Så vi får renta av renta igjen. Og da ganger vi med den for. 2. Da har vi kommet dit. Og så skal vi dit. En tredje. Jo, men hva er kapitalen her da? På dette tidspunktet. Her så er kapitalen K0, 1 pluss R3. 1 pluss R3. Så dette her, så ved dette tidspunktet så er kapitalen det der. Det er det vi har i banken. Så startkapitalen, skal jeg til å si, for dette intervallet er det her. Men for dette intervallet så er jo renta konstant, og vi kan bruke renteformen en gang til. Og startkapitalen der, det er jo den. Og den skal forrentes i dette intervallet med R delt på 3. Dette er startkapitalen på begynnelsen av det siste året, og det skal vi få renta av. Og renta i det intervallet er R3. Så da deler vi opp alle 7 årene i 3. Så dette var for 1 år. Så gjør vi det samme for det året, for det året og neste år, og neste år der igjen, helt opp til 7. Og da får vi oppe i 7. Men det her er jo 1, 2, 3 sånne greier. Og 3 sånne greier er jo denne greia oppe i 3. Som igjen skal oppe i 7. Og da blir det K0 gange 1 pluss R3 i 3 ganger 7. Så kommer en fjerde bank og sier at ja, vi vil dele inn året i 4, vi. Og så kommer atter en annen bank og sier at ja, vi kan dele inn det her året i så mange små intervall som bare det. Vi kan ta det hvert sekund. Vi kan dele inn året i sekund. Så hva blir det
Hva blir det Nilste eller Mariuste da, hvis du tar det her 1, 2, 3, og så blir det Marius da, det romertallet der, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Men så fortsatt 7 år, og så deler vi hvert år av de 7 i Mariusintervall. Hva tror dere det her blir? K0 gange 1 pluss R delt på Marius. Kan vi se, skal vi gjøre det sånn, tror jeg. Marius delt på, praktisk slutt, opphøyd i Marius gange, ja. Så hvis vi deler inn året i sekunder, da er det ganske mange sekunder i et år, ikke det? Ja, mange tusen sekunder. Så hvis vi deler det inn i millisekunder da, og deler inn i ekstremt mange, og lar da M gå mot uendelig, slik at vi får renta hele tiden. Nå får ny rente, nå får ny rente, nå får ny rente, eller ikke ny rente, men utbetalt renta. Får utbetalt rente nå, utbetalt rente nå, hele tiden, kontinuerlig. Hvis vi da kaller den her K7 og så uendelig, og da er det her K0 gange lim. Lim, jeg tror ikke så vet hva det betyr. Lim. Grense, ja. Bra, helt rett. Tar den grensen når Marius går mot uendelig av 1 pluss R på Marius. På Marius gange 7. Så kan vi ta spørsmålet. Denne tingen der er noen som vet hva denne går mot i den grensa når Marius går mot uendelig. Da går den her mot E opphøyd i R. La oss ta en liten test på det der. Dette var litt kryptisk. Alle tar frem kalkisen. Og så la oss gjøre livet enkelt for oss da. I bare begynnelsen sier det renta er 1. La oss bare si det nå i begynnelsen. Slik at vi tar 1 pluss 1 delt på M, opphøyd i MT. Og så tar vi det her når M er like 3. Oi, sant. Kan dere sette inn her M lik 3 inn her, og gi meg det tallet. 1 pluss 1 tredjedel opphøyd i tredje. Hva får vi da? 2,37, ja, og to decimaler nok. Bra. La oss ta M lik 5. Da blir det 1 pluss 1 i femte i femte. Hva det blir? 49 når runda. Det er nok. Bra. La oss ta M lik 10. Hva får vi da? Da får vi 2,59, men det er jo mer enn 10 sekunder i et år da. Så la oss ta i litt nå da. M lik 1000 da, og det er jo mye mer enn 1000 sekunder i et år, så har vi ganske godt innenfor. Hva får vi da? M lik 1000? 2,71, og så videre. Så tar du M av 1 million. Prøv 1 million, det har 6 nuller da. Så setter jeg inn her 1 million, det er altså 1, og så 6 nuller da. Fortsatt 2,71, ja. Kanskje 2,72, ok. Så det går fra 1000 til 1 million. Det ser ut til å stoppe opp dette her. Hvis dere tar
M av 10 millioner, eller 100 millioner. Ta, noen tar 100 millioner. 100 millioner, jeg vet ikke hva det. Det er 100, og en million er 6 nuller. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så det her er 6 nuller, det er en million, og det er 100 millioner. Dere får det samme svar, ja. Nemlig, er det noen som har en mistanke om hva 2,71 er? Det er, ja. Det er rett. Det er helt rett. Med andre ord, den der tingen der, den der greia her, det er ikke hva den er det. Og her hadde vi bare en her nå for R, og da blir det på en måte en i første. Men hvis vi har en i R da, så blir det ikke en i første, men det blir en i RT. Bra. Så det dyret der, i grensa, når vi deler inn året i millisekund, noe mindre enn det er, så går dette mot E. Og du ser, det går ganske fort mot E, for bare det å dele inn året i 1000 sekund, og det året er jo mye mer enn 1000 sekund, men bare å dele det inn i 1000 sekund, nei, i 1000 deler mener jeg, ikke 1000 sekund, men deler det inn i bare 1000 deler, så er vi der allerede. Med andre ord, skal vi se om jeg bare bruker samme notasjon nå som i kompendiet. La oss formulere setningen på 283. La oss bare formulere den. Setning. Nå er jeg på side 283 i kompendiet. Renteformel. Renteformel. Kn er lik K0 1 pluss R i Nilste blir K, men det her var litt voldsomt til notasjonen, var det ikke det? Den her. La oss bare erstatte den notasjonen der med en T. Og hvordan huskregel skal vi ha på det? At det er liksom hele tida, om du vil. Vi får rentes rente og får forrentninger hele tida. Det blir KT er lik K0 gange E opphøyd i R gange T. For her ser du at her var det 7 år, men det høver ikke å være 7 år, det kan være hva som helst. Vi kan jo forrente det her i 75 år. Så i stedet for T, 7, så tar vi her, oi sant, så har vi en generell tid T. Og i stedet for 7 år, så tar vi en generell tid T. Så hvis vi har en generell tid T, så blir det her den kontinuerlige renta. Det blir den kontinuerlige renten. Har dere en intuitiv forståelse av hva forskjellen på diskret og kontinuerlige? Hvis jeg har her en bøtte, og så i mine glansdager så hadde vi noe som heter nobbypæler da jeg var liten. Sånne små greier som vi plutta på. La oss si at denne var full av nobbypæler, og så heller det ut. Det betyr at hver nobbypæle, de er liksom diskret, for de er tellbare. Så om vi heller ut denne full av nobbypæler, så er det liksom pæle for pæle. Hvis de er skikkelig forsiktige, så kan de bare ta en pæle om gangen. Da er det diskret. Hakkete, om du vil. Og i utgangspunktet så er dette her hakkete, ser vi. Fordi at vi deler opp året i 1, eller vi deler opp året i 2, eller vi deler opp året i 3. Det er hakkete. Så det er liksom hvert intervall. Det er enten fra 0 til et halvår, og fra halvår til 1 år, fra 1 til 1,5, fra 1,5 til 2, og så videre. Da er det diskret.
hakkete nobbyperler. Men hvis de nå fyller det her med vatten, den bøtta her, og så begynner jeg å helle, da er det ikke så enkelt lenger å telle hvor mange vatten har ramlet ned nå når jeg heller denne. Da er det på en måte kontinuerlig, hvis vi ser bortifra at du kan også gå ned på vannmolekylnivå og atomnivå der, H2O som vi sikkert kjenner, men la oss ikke komplisere diskusjonen med sånne atomære realiteter. Så da vattnet er glatt, så forskjellen, hvis vi skal ha ett ord på diskret og kontinuerlig, det tror jeg vi gjorde et stort nummer ut av i statistikken. Kan vi se? Kontinuerlig en ting, diskret. Vi har en og to, og det står ikke noe sted, så hvis vi skriver det opp, ja, la oss skrive det opp på side 283, der har vi god plass helt nederst på side 283. Skriver en og to, diskret. Ett ord på det. Hva foreslår dere? Hakkete. Hakkete. Men da skriver jeg det i anførselstegn, for det er litt sånn hverdagslig ord, ikke noe matematikkord dette der, altså. Men det betyr da at det er hakkete sånn som dette. Men hvis det kontinuerlig da, det er på en måte en motparten av det her, hva slags hverdagsord vil vi bruke på det som en huskeregel, og det står ikke i kompendiet, som vi må tenke oss om selv. Hva synes dere? Helt glatt, kanskje? Skal vi prøve det? Glatt. Og det betyr da at den her får du rente hele tiden. Glatt. Her er det diskret. Der er det glatt. Så det betyr at hvis vi kjenner den kapitalen, hvis vi kjenner K0, hvis vi har 10 000 i banken i dag, og vi står det i 18 år, og renta er 3,5%, så kan vi regne ut hvor mye vi får etter 18 år, gitt at renta er 3,5% i alle 18 år. Men hvis vi skal snu på det her da, og si det at ja, jeg vet hva jeg har om 18 år. Jeg vet at om 18 år så vet jeg at jeg har 1,2 millioner, for eksempel. Og vi vet da at renta i de 18 årene er 3,5. Hva slags innskuddskapital og startkapital satte jeg i banken for 18 år siden? Med andre ord, hvis spørsmålet er finn K0, hvordan skal jeg gjøre det her for å få K0 alene? La oss gjøre det, ja. Dele på den karen her for å få den vekk og få den på andre siden. Det er helt rett. Så la oss gjøre det. Skal vi se. Så det du sier da, det skal dele på E opphøyd i R gange T. Og da, hvis vi gjør det på ene siden, så gjør det på andre siden. R gange T. Og grunnen til at dette er lurt, er at du har stryket den mot den. Og så står jeg igjen med KT delt på E opphøyd i R gange T. Er lik K0. Vær helt ærlig med dere selv. Dere skal få slippe å rekke opp hånda, men vær helt ærlig med dere selv. Så spør dere spørsmålet. Hvem av dere husker den formelen her? Ja, det var noen. Halvparten kanskje? Ok, kanskje noen er forsiktige og ikke rekke opp hånda.
Men denne har jeg lyst til at dere skal huske. Han står i formelsamlinga, men jeg har lyst til at dere skal huske denne. Så det betyr at hvis noe står i kjelleren, så betyr det at jeg kan få den opp på bakkenivå, men da må det som står oppe der være minus. Så når det står minus der, det er det samme som å putte ting i kjelleren, forutsatt at det står liksom oppi eksponenten. Men hvis de på død og liv vil ha denne her opp, hva slags pris må jeg da betale? Er opphøyd i minus pam. Det er rett. Så vi kan bare løse den der og få K0 er lik KT gange E opphøyd i minus R gange T. R gange T. Det står R gange T der, ja. Så det er begge plasser. Det er et bra spørsmål. Altså det som står der, det er et veldig bra spørsmål. Hele dyret som står der må være det samme dyret som står der, men med en minus. Da flytter du fra kjelleren, som den der er, og opp på det vanlige nivået, når du betaler den prisen. Dette stammer fra den formelen vi lærte oss i kapittel 1, faktisk, om potensregning. Denne formelen her står på side 283. Ja, det var et godt spørsmål. Jeg skal gjenta det spørsmålet, for det var så godt. Veldig bra. Hun lurer på hvor den T-en kommer fra, og hva de bytta ut. Hvor den T-en kom fra? La oss se her. Her delte jeg inn året mitt i 7 år. Jeg ser på en tidsperiode på 7 år. Og så deler jeg inn hvert av de 7 årene i M-intervall. Så hvis jeg skal finne kapitalen etter 7 år, så blir det pam, oppøyd i 7. Ja, men her er den, det kan du si, men her er det en annen, men her er den Mariusen da, er her antall intervall vi deler hvert år i. Men derfor sier det at, ok, vi trenger ikke å se på 7 år noen andre, det kan være 17 år eller 500 år. Eller sagt på en annen måte, det kan være hvilket som helst tid til. T-år. 13 år. Til hva som helst. Da må den 7-eren der byttes ut med Truls. Og den 7-eren der også byttes ut med Truls. Så et veldig godt spørsmål. Den T-en der, den stammer fra det faktum at vi ser på 7 år, eller generelt T-antall år. Den Mariusen der, den stemmer fra det faktum at her deler vi inn i 2 år, to intervall i hvert år. Her deler vi inn i 3 intervall hvert år, eller Marius antall intervall hvert år. Ja, det er et godt spørsmål. Det er også riktig. Det som blir sagt her, jeg kan gjenta, det er at om vi kaller den 7 der for Truls eller Nils, det gjør ingenting, for det er bare en navngiving. Ja, og da spør du hvorfor jeg har byttet. Det er veldig godt for å skille det faktum at når vi har Nils inn i bildet, det er et veldig godt spørsmål. Når vi har Nils inn i bildet, så er det ofte et god notasjon når vi har hakket det. For da er det 1 år, 7 år, 3 år, for det hakkete. Men for å skille det faktum at nå går vi over fra hakkete til glatt, så er det et markant forskjell på nobbyballen kontra vatten. Og for å skille om vi er på det ene eller andre, så ser vi at ok, da bruker ikke Nils her for Nils 7 år, eller hva sånn. For å skille det faktum at her har vi faktisk en kontinuerlig glatt tilfelle, da markerer det med å innføre en ny notasjon, T. Bra spørsmål og bra kommentar. Så
det det her betyr, det to ting, det to situasjoner vi har. Enten så ting hakkete, og det det vi har sett på før i forhold til rente. Renteformelen hakkete. Dette renteformelen, og den hakkete, og der stod det egentlig KN før. Så her var det en N, sånn som blir sagt fra første benk her, til N, da det hakkete. Skal vi skrive det her, eller? At vi skriver parentes N her, og så parentes T her. Kan dere gjerne gjøre, som en huskeregel. Det er et godt spørsmål. La meg si det en gang til. Hun spør, hvorfor det minus rente? Jeg skjønner at det at minus, men det er et veldig godt spørsmål. Spørsmålet om renta er negativ, og om renta er minus, et veldig godt spørsmål. Kanongodt spørsmål. Og jeg vil sagt at renta, den er alltid positiv, uansett. Og den er også positiv her. Hvis jeg setter en parentes rundt sånn, så er den fortsatt positiv, men vi skal ta den positive renta, og så setter jeg en minus for en hele greia. Så det er et kanongodt spørsmål. Det er ikke renta som sådan som er negativ. For renta den er alltid positiv uansett. Men vi skal ta E opphøyd i minus hele det dyret der. Og hele det dyret der er positivt. Renta ganger tid, for tid er alltid positivt. I hvert fall i en sammenheng her, så er alltid tid positiv. Og renta er positiv. Så hele det dyret her er positivt. Man skal ta det positive tallet og ta minus foran. Det er at du skal trekke av renta med minus starten, da. Du kan si det at en måte å se det her på er det at litt ulike sak. Vi kjenner her, her er KT. Vi kjenner KT. Og vi skal finne den der. Da må vi gå bakover i tid. Enig? At hvis vi kjenner denne KT, hvis denne er kjent, vi kjenner renta, og vi kjenner tida. Så hvis vi står her, og ser det at ja, ved 7 år, så kjenner vi, har vi kapitalen 1,2 millioner. Og renta er 3,5%. Og vi har fått kontinuerlig rente med en bank som har tilbudt oss kontinuerlig rente. Da kan vi spørre spørsmålet, hva slags kapital var det vi satt inn her? Gitt at vi har 1,2 mil her, vi har 1,2 mil i dag. Vi vet at vi har stått i 7 år. Og vi vet at renta er 3,5. Hva var det vi satt inn i banken her fremme? Da skal vi gå bakover i tid. Derfor er det minus her. Det er en huskeregel i hvert fall. Og her ser dere fysikeren i meg kommer frem. Og det er derfor også noen fysikere snakker om gå bakover i tid. Noen Einstein-greier og relativitetsteori, det er faktisk helt reelt da. Og svarte hull og sånne ting, det er faktisk sånn de snakker om. Men det finnes også en analogi til å gå bakover i tid. Økonomisk. Og det økonomiske eksempelet som allerede vi er i stand til å forstå nå, er det at jo, hvis vi er her, og vi vet vi har 1,2 millioner i dag, og vi har stått i 7 år i banken og forrentet seg, og vi vet at renta er 3,5%. Jo, vi ønsker å finne ut hva var det vi satt inn her fremme. Så vi vet alt her. Ønsker å finne det som var bakover i tid. Minus. Det her har en sammenheng med dette her. Å flytte ting fra kjellerne opp. Det er faktisk samme tingen da. Og da spør jeg spørsmålet om å være kanona eller noe. Opp med han alle som så at det her faktisk kan tolkes som bakover i tid. Ja, det noen som tør det si. Ok. Men det derfor også fysikere, men også økonomer, kan på en måte ha som en huskeregel i hvert fall, og som en tolkning og som en språkbruk, bakover i tid. Så allerede nå, så har vi lært oss så mye matematikk og har så mange gode eksempel som til sidelatende var enkel og naiv, har djupe
tolkninger. La meg ta et eksempel. Det her var det ene eksempelet, at denne uskyldige formelen her kan si noe om bakover I tid. Husker dere eksempelet med snop? Der vi satt av litt penger for å snope resten av livet. Ja, det en helt analog problemstilling som det oljefondet som Norge har. Skal vi bruke lite eller mye penger? For hvis vi bruker for mye, så spiser vi litt av oljefondet og spiser av kaka, og da blir vi blakk på et eller annet tidspunkt. Men hvis vi bare lever på renta, så har vi det til evig tid. Så det uskyldige snopproblematikken, det har en djup og stor problematikk som faktisk et verdensspørsmål, vil jeg faktisk påstå. Hvor mye av kapitalen vår skal vi bruke? Mye eller lite? Så allerede nå dere I stand til, på en god matematisk måte, å forklare de litt store, djupe spørsmålene I livet, skal jeg si. En liten ting, før jeg avslutter. Hvis vi har den formelen der. Og så det at vi kjenner tida, og vi kjenner K0, og vi kjenner T, men vi kjenner ikke renta R. Så vi kjenner alle størrelsene her, bortsett fra R, renta. Hvordan skal vi finne den? Det her, vi skal finne R alene. Og hva da metoden for å finne R alene? Ja. Ja, LN, det veldig godt svar. Men det vi har gjort da, det at en del, så også på øvingen, tror jeg det var, da går på LN med en gang. Men jeg ville, før vi går på LN, for LN hadde den egenskapen at den gjekka ned folk som litt høy på pæra, og den her høy på pæra. Den oppe. Men før vi gjør det, så ta og få vekk den karen der, og del på K0, sånn. K0 der, og trykk at den går mot den, og da får vi KT på K0, eller E oppe I R ganger T. For nå kan vi ta LN på begge sider her. Så gjør først det, og så der nå. Og da kan vi ta LN på begge sider. Og hvis vi tar LN av denne karen og hele dyret, så må vi ta LN av hele dyret der. Ok, hva skjer nå da? Ja. Da kommer den karen der dit ned. Og vi står med LN til E. Hva LN til E da? Sånn, da får vi den her, skulle han bare skrive det opp, eksplisitt. LN til K til... Oi, sånn. LN til K til K0. Lik, og så går den ned for hele dyret der. Og så alt som står der oppe, går ned. Både Ronny og Truls. Gange LN til E. Og den ja. Og vi skal R alene, så bare deler vi på. Og så vi ferdig. Ja, det også et godt spørsmål. Jeg spør om vi skal flytte R på andre siden, og det kan vi gjøre. Og så vi bare gjør ta den sånn, og så bare snu ting. Så det vi kan si at 7 pluss 3 10. Man alltid lov å snu ting slik at 10 lik 7 pluss 3. Så det helt rett, vi kan bare snu det. Da får vi R på den siden. Da har vi en time igjen. I matte 100.